Er det noen som har blitt sammen? Har dere crushet på noen på sett? Får dere kjeft på sett? Ja. Hei! Hei! Ja, ok. Hvilken karakter ville du vært hvis du ikke var din egen karakter? Jeg hadde vært Oscar sin karakter. Men det er så sykt morsom. Tror du kanskje at jeg ville spilt Oscar jeg også? Ja. Han er utrolig morsom. Finner egentlig bare på tull. Jeg ville vært Thea. Ja, hun er veldig tøff og står opp for meningene sine og sånt. Så jeg synes han er veldig kul karakter. Jeg hadde vært Joakim, ass. Hva? Joakim. Det er bare ikke så mange som sier. Ja, jo, nice. Han er jo med hele tiden. Du er litt spotlight. Får dere kjeft på sett? Ja. Han får mye kjeft, han gjør det. Altså, de er veldig greie med oss, men blir det mye tull, så blir det også mye kjeft, for å si det sånn. Ja. Hva gjør dere på sett når dere ikke spiller inn? Spiser. Ja, spiser. Slapper av, øver på manus. Finn på noe kødd. Ja, vi er sosiale. Har dere en favorittscene eller favorittepisode? Jeg tror at mine favorittepisoder er de jeg ikke er med på. For de synes jeg er mest gøyest, for de kan jeg nyte å se på, liksom. Ikke... Det er en med dere to. Det var en prank-episode som var veldig morsom. Det var sånn veddemål om jeg skulle greie å pranke flest og drøvis. Jeg tror min favorittepisode er gulfisken. Nei. Nei. Jo. Vondt å filme, da var det. Det var sånn andre innspilling der. Gulfisken! Gulfisken! Jeg har malt et forklipp i deg. Ser du hvem det er? Er det vanskelig å være skuespiller? Ja. Tror man kan si det. Det er ikke lett. Og så krever det ganske mye forskjellig. Det er sånn... Både konsentrasjon, sånn, du må jo være stille og konsentrere deg og sånn. Men du må også kunne bygge manus, og kunne manus. Og så er det jo skuespillerteknisk da, at du må jo klare å spille en annen person og spille fram følelser og sånn. Og så må man være veldig tålmodig. Og det er jo veldig gøy. Er det noen som har blitt sammen? Altså, det har jo vært romanse på sett. Hvor lang tid tar det å spille inn en episode? Ta vel hva da? Ja, en halv dag. Det tar veldig kort tid å spille med episode. Ja, vi er raske, for å si det sånn. Hvis det er noen som driver tuller til, så tar det mye lengre tid. Det er det da. Ja. Er dere venner på ekte? Nei. alle er jo venner, men det er ikke alle som... Altså, vi er jo alle forskjellige aldre, og... Ja. Ikke for å nevne noen navn, men det er mange som møtes på fritiden. Mange møtes på fritiden, noen går på skole sammen. Mange ender på... Ja, er ikke det bra? Alle er venner, men det er vanskelig å holde kontakt med alle. Ja. Hvem av karakterene føler du deg mest lik? Kan vi prøve å gi hverandre en? Du falt ut trappa i sted, liksom, på vei opp hit, så falt ja, du ut trappa. Ja, du er veldig lik deg selv. Det er jo litt mer Oscar enn det, da, for å si sånn. Oi, sånn, du er veldig lik, Joakim. Ja, du er veldig lik, Joakim. Det er jo at du er veldig lik. Ja, jeg er veldig Mathea. I hvert fall på den skoledelen og sånn. Ja. Du er litt sånn Mia også, da, Sara. Ja. Åja. Har dere vært med på noe mer i klassen? Jeg har gjort en film som heter Flukten over grensen. Se den. Ja, jeg har spilt altså, en liten episode i Supergrim. Og så er vi litt i Teddy's Ut som kommer ut nå. Er du? Er du? Ja. Jeg har jo lov til å melde, da. Har dere crushet her på noen på sett? Kanskje. Nei. Ja. En liten periode. Det er over, altså. Same. Men det er ikke rart at noen... ble litt interessert i andre personer. Vi trenger ikke å røpe mer enn det. Yes, Martin, har du crushet på noen på sett? Nei. Ikke? Nei. Jo. Ja, jeg tror på det sånn, ish. Må dere droppe skolen for å spille inn? Nei. Høstferie og sommerferie. Kan dere ha på vanlige klær, eller må dere låne klær fra NRK? Vi bruker litt av våre egne klær, og så bruker vi litt klær fra NRK. Dere har sikkert sett at jeg går med sånn helt forferdelig støgg caps. Husker du den der fargerike, bøyelige capsen? Ja, den var fin. Ja, den fikk jeg, men vanligvis går man med vanlige klær, ja. Ja, hvor gamle er dere? 15. Ja, så vi to er like gamle. Vi er født i 2007. Er du 07? Jeg er 07. Jeg er 05, så jeg er 17. Og jeg er 06, så jeg er 16. Har dere noen tips til de som vil bli skuespiller? Vær deg selv. Ikke ha for mye forhåpninger når du skal på auditions. Du lærer også veldig mye av auditions. Så prøv, ja, hvis du klarer, å gå på mange auditions. Ja. Det var det vi hadde. Det var det vi hadde. Takk for at dere støttet oss.